fant noe askebeger som jeg spurte på, litt sånn a la det der, vet du, og glass selvfølgelig altså. Ja. Og spilte jeg i stedet for å spille på skarptromma med visper så spilte vi på de der coverne til rullene, vet du. Ja, nemlig, de der, ja. Låt veldig fint med tett mikrofon der, vet du. Ja, og visper. Visper oppå de der svære boksene, vet du. Ja. Og så har jeg spilt mye med sånne oppvaskbørster. Ja, ok. På cymbal og på trommene i stedet for visper og stikker, altså. Jeg fikk sånn soft lyd, vet du. Det har du samme her, vet du. Kjell Tore også bruker oppvaskbørster. Ja, selvfølgelig. Ja. Det har jeg brukt da, vet du. Ja. Masse ting, vet du. Og svære sånne søppelbøtter som du... snur opp ned, vet du, og spiller i bånden på, altså. Det låter fint, altså. Så jeg mener, allting som du sier som ikke er instrumenter, låter, altså. Allting låter nesten, altså. Ja. Og du bare tømmer ut erter som ikke er kokt fra en pose ned på et gulv, eller... Ja. Så blir det flotte virveler. Alt kan brukes, altså. Ja, jeg skal til. Det er bare å være litt kreativ, og så liksom vite hva man har lyst til å høre. Mm. Og så bare gå ut på kjøkkenet og se hva du kan finne, altså. Det er jo... Mm. Men du sier noe viktig der, tror jeg, med altså at du vite hva du er ute etter. Ja, da. For det er veldig mye jeg har hørt som er skrevet av sånne nye musikkomponister og... en del musikere og sånn, og som bare gjør sånne ting for at det skal være spektakulært, liksom. Mm. Men da synes jeg det mangler den der gløden at det kommer fra hjertet, at det skal være musikk, altså, at det skal ha en funksjon der og da, i stedet for at det bare heller ut erter, altså. Ja. Så skal akkurat den greia der skal komme på et punkt hvor det får en jævlig fin funksjon, altså. Mm. Jeg husker vi hadde konsert på Høvegodden også i gamle dager, hvor vi fikk lov å bruke alle salene der ute og allting, altså. Og da lade vi sånne felles konserter, samlet sammen Finnerud-trioen, Terje Rydal, Jan, Arle, meg, ja, masse folk, altså. Og så hadde vi da allting fra å vise filmer. Mm. Vi hadde en film som jeg tror... Aril og Bobo skulle lave musikk til. Det var Norgesmesterskapet i traktorpløying. Drepende kjedelig film, var det på en gang. Så la de på piano og bass, det ble en helt annen greie. Det får jeg tro. Og så hadde vi alle spilt, og vi hadde teipet Bjørge Lillien fra et eller annet OL, vet du, han skriker og hyler, altså. Og så gikk Finnerud-trioen gikk på ski tvers over skjene, mens vi andre spilte ballade, eller noen spilte pingpong og badminton på scenen, og så skulle vi ha en liten brek da, midt på dagen der, så da gikk vi ned og spiste, og da satt Terje Rydal på ergometersykkel på scenen og tråkka i tre kvarter. Folk satt i salen og sov på, vet du. Og så avsluttet vi, da hadde vi lagt fire personer, fått smuglet de inn, oppå, du vet, oppi under taket på Høgånden i store salen der, så er det sånn gittertak, vet du, for å feste lysgreier. Der hadde vi lagt de med erteposer. Alle hadde en svær ertepose hver. Så når konserten, vi fant ut at det skulle slutte da, med at lyden gikk ned, alle musikerne var på scenen, altså siste tonen sånn, og skulle lyse tonen ned. Ja. Og når det ble helt stille og helt mørkt i salen, så skulle de der oppe tømme ut hjertene ned over publikum. Jeg tenker, det er jo ikke sjokk, altså. Hva? Og masse ukokte hjerter. Brrrr! Det er veldig bra, altså. Vi har gjort mye sånne ting, altså. Det høres ut som at en Cage møter en norsk improv-gruppe. Ja. Jeg har bare hørt på han der ute, vet du. Ja. Da han var der. Ja, du fikk med den konserten, ja. Ja. Så de har jo fått, teipet noe av det, vet du, som de har der ute, altså. Ja. Jeg fikk den platen av Kjell, for han var på og spilte på det. Ja.
Og for øvrig ja, for de har jo det nede i kjelleren der, så har de lavet et rom nå ut på Høvegården hvor de samler alt som har vært så du kan se og høre det altså, der nede ja. Så de hadde sånne cage dager der ute nå, før jul ja, det var jeg på du var der ute da, ja, show altså jævlig bra utsted ja. Det en spennende kunstner, altså banebrytende altså, snakk om å flytte grenser og ja, visst La ting bli musikk Ja, veldig gøy altså. Ah, han flink han som har fått jobb der ute nå De siste årene altså, han, Hva heter han da? Han som vår kontaktmann der ute liksom. Ok, ja, han kjenner ikke jeg til Nei. Det han som har styrt og stelt nå Fått I gang det der i kjelleren Med John Cage Han gir ut, har gitt ut plater med Finner I tri og noe med gamle konserter vi gjorde der ute og litt sånn, altså. Kallenøyman og... Ja. Så de har begynt å ta vare på det ordentlig og lagre det. Ja. Og fått det ned så folk kan se det og høre det og sånn, altså. Ja. Veldig bra, altså. Kult. Ja, fy faen, det spennende.